Nilsen arrestert for en lovlig, demokratisk handling fordi politiet frykter konsekvenser av det islamske samfunnet. Lars Nilsen har ikke begått noen form for lovbrudd. Han pågripes av politiet. Mange folk som står. Ingen pass i norsk lov er forbudt å brenne i bok. Ingen pass. Selvfølgelig. Her har vi en misforståelse som står alle punkter for deg kristne. Koran sier sånn klart til det rundt på Siste spørsmål.
ned her står det masse politi på innsida. De fleste er nok svett, positivt inn i den bilen og kjører her. Veldig amper stemning. Hundene har fjernet sine